En melkegård er full av opplevelser og mysterier. Amalie er 4 år og har masse igjen å oppdage her på Ervik gård utenfor Harstad. Hva skjuler seg i de mørke rommene på låven? Storebror Fredrik på 6 er god å ha med på oppdagelsesreisene. Men aller best er det når bestefar Per Christian kan bli med og vise vei. Amalie og Fredrik bor på denne gården, sammen med mamma og pappa og bestemor og bestefar. Bestefar har vært melkebonde i 35 år. Han vet alt om hvordan den aller beste melka lages. Og han har traktorer. Finnes det noe kulere enn en liten traktor? Nei. Verken nabohund Lukas, Fredrik eller Amalie kan få nok av traktorer. Særlig ikke den lille som passer perfekt for mamma Erika. Blir man ekstra glad av å bo sånn, i åpent landskap ved fjorden, med dyr og planter rundt seg? Bestemor Dagfrid tror kanskje det. Hun vet bedre enn de fleste hvor mange godsaker som vokser her på tunet, og hvor godt de smaker. Fikk du også lyst på dessert nå? Ervik gård har ligget her lenge. Her var det poståpneri for 400 år siden. Og i generasjon etter generasjon har naturen her gitt rikelig av både mat og drikke. Snart skal Per Christian gi gården videre til sønnen Christian, pappaen til Fredrik og Amalie. Sammen skal de sørge for at de grønne jordene langs fjorden her fortsatt skal gi deg melka du trenger, hver eneste dag.